Anders. Jeg 16 år og går på Fredrik II videregående skole. Når jeg var liten, så var det her min greie. Når jeg var liten, så jeg på Brødrene Dal hele tiden. Jeg ble hjemme fra barnehagen bare for å se en episode. Og nå når gutta spør om jeg blir med ut, så må jeg si at jeg syk sånn at jeg kan få sett mer.